Hei, René fra DiveShop her. I denne videoen tenkte vi skulle se litt på den analoge og den nåværende DiveCan JJ Rebreederen. Og vi skal også se litt på de to forskjellige typer bakplater man kan få med den nåværende versjonen for de som kjøper nytt. Gjennom en helt vanlig uke så får jeg en god del spørsmål om hva er forskjellen på den analoge og DiveCan som er den nåværende. Er det trygt å kjøpe en analog JJ, og så videre og så videre. Det finnes ingen fasitsvar på om det er trygt å kjøpe en analog JJ eller ikke. På lik linje med alt annet som er brukt, så har dette en viss risiko. Og i verste fall, hvis elektronikken må bytte, så kan du oppleve kostnader helt oppimot 30 000 for å erstatte både hode, håndsett og HUD. Men det er worst case scenario. Utseendemessig så er maskinen veldig like. Det er samme loop-design, det er samme lunger. Litt forskjellig vinge mellom den gamle og den nye. Den gamle, som heter analog, hadde såkalt H-style-vinge. Og man ser det at vingen stikker litt mer ut bak lungene på den gamle, som er maskinen til høyre, kontra den helt nye, som er maskinen til venstre. De nye maskinene har mer en donut-style-vinge, som er avrundet litt i kantene for å gjøre vingen litt mer smidig og strømlinjeformet. Bonusen med den gamle vingen er at det er noe høyere løftekapasitet og litt høyere kvalitet på inflatoren i vingen. Av hovedforskjeller på de to maskinene så ser vi at på T-stykket på venstresiden så har DiveCan, den nåværende versjonen, den har en shutoff, en inline shutoff inn mot ADV-en, som gjør at man kan stenge av gassstrøm til ADV-en, skulle denne free-flow eller du har behov for å orientere kroppen din i litt uante vinkler, så kan det være godt å ha muligheten til å stenge av ADV-en. Den gamle Rebreederen, analogen, den har ikke en shutoff her originalt. Grunnen til det er det at den nye maskinen, den har også MAV på diluent-siden, eller på venstre side. Mens den gamle analoge, den har ikke MAV. MAV, for de som ikke vet hva det er, så det er bare en manuell tilføringsventil for gass inn i loopen. Andre forskjeller. Analogversjonen har Predator håndsett. Dette produseres ikke lenger og vært ute av produksjon i forholdsvis lang tid. Den gamle Shearwater HUD-en hadde bare 3 LEDs mot den nye sine 12 LEDs. Så det er litt mer informasjon å hente fra HUD-en på den nye versjonen. Håndsettet på den nye er en Petrel 2. Her har man blant annet en oppgradert Bluetooth, og man har også integrert kompass. Ser man bak på elektronikken, på hodet som det kalles, så er den nåværende versjonen, der er det kun oksygen inn man kobler til. Mens på den analoge versjonen så har man en piezobryter bak på hodet her. Dette er for å slå av og på HUD-en og få kalibrering av HUD-en. I motsetning så har den nye maskinen, den har vannkontakt og en trykkbryter på siden av HUD-en som aktiverer et menysystem på HUD-en. Så hovedsakelig så er dette forskjellet på de to maskinene. Den nye maskinen leveres med to typer bakplate. Man har en med fast seletøy. Den har en cinch-funksjon bak på bakplaten, sånn at man kan justere seletøyet med å dra slakket fra skulder til belte og vice versa. Og så har man den klassiske harnessen med justeringstrinser fremme. En del dykkere synes at det blir litt mye styr og litt bråkete fremme, og setter pris på å ha den helt trukkende standardselen. Kort og greit så er dette hovedforskjellen mellom analog og DiveCan. Ha en fin dag da!